Når jeg var 12 år, så skjønte fatteren at jeg hadde veldig interessen for bil. Han drev jo et bilverksted, og det naturlig at jeg får interessen. Han sier til meg at hvis jeg oppfører meg fra jeg er 12 til jeg får lappen, aldri begynner å røyke, og ikke stjeler eller finner på noe fanteri, skal jeg få ta over den bilen der når jeg blir 18 år. Jeg heter Richard Bugge Andersen, er eier av denne 1967 Ford Mustang Fastback, også kalt Lillegul. Tar over bilen i 18 og plukker den ned for en litt restaurering fra jeg er 18 til jeg er 19 år. Går i banken da i 1987 og sier jeg skal låne 55 000 kroner for å trimme 289-motoren min. Hvor han i banken han bare ser på meg og sier vi skriver oppussing av hybel. Den tida der var det ikke så veldig bra dekk, så det handlet om å få feste. Det hjelper ikke å ha 1000 hester Big Block kompressomat av bil, du kommer liksom ikke i gang. Så vi kjørte mye street illegal løp rundt omkring på industriområder overalt, og vant liksom det som var med den bilen. Men så interessen for dragracing heldigvis vokste, og vi kjørte ikke mer street illegal, men tar lisens i 1993 og begynner å kjøre med bilen. Og vant første løpet mitt og gjorde det veldig bra, ble norgesmester i mange år og vant masse street legal løp og kjørte vel uavbrutt dragracing i 13 år med den lille 289-motoren som vi prøvde å drepe på alle mulige måter. Etter dragrace-tida på en måte gikk ut, bilen gikk fortere og fortere, og kravene til dragracing ble strengere og strengere, så man måtte ha veltebur for å kjøre så fort. Og jeg mistet vognlisensen min tidlig i 2000-tallet, fordi at den bilen gikk alt for fort uten å ha veltebøyle. Så ble kravet satt ned til 11 blank, og da hadde vi jo justert og fått i en annen motor og hoppet og kjøre dragracing igjen, og ble jo kastet ut igjen. Bilen gikk fortere enn det, så vi har ikke fått testet noe særlig kvartmil i de senere år på grunn av at vi kan ikke hogge opp og sette i bur i den bilen her. Nå da på grunn av burning og alle de greiene der, så vil vi ikke gjøre det heller da. Den motoren som sitter her nå, det er en såkalt Big Bore 302, altså en Ford Racing Block med 125 bor på stemplene sine. Den er fortsatt kort slag, så den er veldig, veldig turtalsvillig. Og vi skal ikke nevne effekt kanskje så veldig, men originalt så var det nesten 300 hester i disse 289 High Performance motorene, men vi kan vel gange det med 2 pluss moms kanskje, og turtallet er jo nærmer seg 9000 omdreininger, og manuell gir selvfølgelig. Nå har jeg vært innom 4-trinnskasse, den bytta jeg ut, topplåderen, til fordel for 5-trinns preppa kasse. Den holdt noen år, men gikk til helvete. 5-trinns fordi det er overgir på den, og jeg har lav giring i bakhavsjern, og man kjører mer på motorvei med biler i dag. Men jeg har ikke fått de girkassen til å holde, så jeg spiste opp 3-4 sånne GeForce 5-trinnskasser. Og ble lei det og putta i fjor inn en 6-trinns Magnum R-kasse. De skulle tåle 700 fotpund, noe jeg ikke har i den der, men det jeg har i den, som kanskje er problemet for disse girkassene, er at det har lav giring og fryktelig mye turtall, hvor man powergirer på nærmere 9000 omdreininger, så den andre giret her akkurat nå, det er ikke med oss lenger. Så det er nesten sånn, du får girkasser som holder, men da blir det rene dragracekasser. Jeg må, i og med at jeg kjører bilen såpass mye hver dag på gata, så må jeg ha muligheten til å ha et overgir, og da sliter vi med å få girkasser som holder til så hard bruk som dette her. Resten av bilens utvendig er ikke modifisert noe som helst. Det er en kortere bakaksel på den, som gir plass til bredere dekk. Det er en 9-toms Ford som er 35 spline, så det går i hvert fall ikke stykker. Det er en bakaksel som Carl og jeg satt på i 94 etter å ha knust diverse 8-tomsaksler, og siden det har vi vel byttet olje på bakakselen 2 ganger, tror jeg eller noe. Så det er helt skuddsikkert bak denne lille motoren her. Karosseri i seg selv er jo ikke noe særlig modifisert, det er et karbonfiberpanser. Veldig mye av interiøret er originalt, taktrekk, dashpads, dørpaneler, sånne ting har aldri vært ute av bilen. Det er fullstendig originalt, sånn som jeg var oppvokst i det, og faktisk i veldig bra stand. Men det sitter selvfølgelig høyrigga sparkostoler, 4-punktsbelter, annet ratt og andre instrumenter og sånne ting. Så den er jo bygd om, men fortsatt da med styresnekke og bladfjære, men der er monolif-bladfjære med justerbare dempere og Caltrax for å tåle den påkjenningen og det hjulløft som denne bilen her klarer på både første og andre gir. Så ja, bilen er ganske ombygd, men over mange år da.
Jeg liker å se og snakke med folk som har passion for sine biler og kjøretøy, uansett hva det er. Det er like morsomt for meg å stå og snakke med en som har gjort veldig mye med Volvo 240-en sin, eller Caprien sin, eller whatever. Så lenge man har en glødende entusiasme for de bilene, så synes jeg det er veldig kult.